Ja, i Stavanger får de en bedre dag i dag enn i går. Det er muligheter for å se solen opp til og med. Og da kommer det å være en god del opphold i regnbygene. Men slipper vel gjerne ikke helt fri for regnbyger heller da. Det er jo typisk Stavanger der det sol og regn om hverandre, sånn at du nesten ikke kan si om det var en fin dag når dagen er slutt. Ha en riktig fin dag, dere i alle fall. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å vekse det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot.